Du har vært her før, Silje. Er det verdt å glede seg? Ja. Ja. Vi har sagt at vi må ha solbrillen på, for det er sterkt lys. Hvis ikke du har solbrillen. Nei, det er bare meg som blander de. Det er bare derfor. Jeg må ha solbriller på. Jeg må ha solbriller på. Jeg må ha. Jeg lånte alle sine solbriller. Du er veldig fin med dem. Jeg er veldig fin, ja. Jeg er bestemt litt aldri rett foran personal, du kan ikke se det, for det er så lyst. Men vi skal ta sånn et bilde. Oi, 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 den var i veien. Så ser vi ikke personal. Ok, vi har kommet til personal. Dette er første selfie. Hvor er vi på vei her nå, Tora? Nå er vi på vei inn i Taj Mahal. Gleder du deg? Ja, jeg gleder meg sånn. Selv om jeg håper jeg blir blandet siden jeg har noen sår. Nå er jeg nest. Siden jeg bare mistet det. Jeg tror bare det er ut på utsiden. Ja, jeg mistet mamma sier så bra. Jeg har ikke suksess til henne, så jeg... Jeg ønsker deg lykke til. Ja, denne køen her kan vi altså gå rett forbi, fordi... Fordi... Er VIP? Oh yeah! Kloppen bærer og sparker vår nok. Den går, den går, den går. Alt er vi, spiller en gang til. Den går, den går. Ja, det er så vidt vi sender tatueringer. Ja. Åh, Frida er ikke... Nei, Tor er ikke så fornøyd. Ikke det hele tatt. Det der skulle være samme. Ja, men altså... Ja, lol. Det skulle ikke det. Det skulle jo det vise samme bilde. Da suger vi de bæsj. Ja, han suger det drit. Men det var denne her som er rett, ja. Her er alt mulig å ha. Jo, altså, det er jo helt forskjellig på hver side. Det var det samme. Det er symmetrisk. Jeg skal være på at de bare tegner noe. Hvor lenge har vi kjørt buss nå? Lenge. Lenge, alt for lenge. Er du sliten? Hæ? Er du lei og sliten? Takk med sang. Om jeg er lei. Lei og sliten. Ja! Virker som vannet ditt. Men det er stemning. Det er for oss stemning, og vi koser oss veldig mye. Ja. Jeg skulle si noe mer. Det var du ikke. Men du bare slår. Sorry. Nå kan du si det. Nå må du fast her. Ok. Hei, det er bra. Det er bra.